Heidal Klaus er der ulike kategorier som vi kjenner til. Hun er altså norsk juniormester og sølvvinner NM senior nettopp på denne øvelsen fra Drammen svømmeklubb. Det er jenten vi ser i bane 4, og som dere alle ser så har vi ingen deltaker i bane 5. Og som dere også alle vet, så er det ikke bare tidene som teller her. Men det er tidsmessig veldig jevnt mellom OI-Selene Bodin, og det er Bodin som slår først inn på 41.83, Hjelmstad-Jetten 41.94.